Anna. Jeg er en ivrig strikker. Hvis du ikke har vært der før, så er det kjempekoselig at du titter innom. Sorry, jeg håper å putte en sokker på blokkeren. Jeg er Ina Nitz på YouTube, selvfølgelig, og ina.nitz på Instagram. Jeg har en Patreon-kanal, der du kan bli medlem hvis du vil, og der heter jeg også Ina Nitz. Og så har jeg en bruker på Ravelry som heter, eller ja, som er Ina Pina. Kjempekoselig at du er her, og nå har det faktisk gått en omtrent en måned, tror jeg, siden jeg la ut en sånn strikkepodcast på YouTube. Det har vært vinterferie, vi var bortreist i 9 dager, tror jeg det ble. Så har det vært veldig travelt etterpå, og jeg har liksom hatt i tankene så lenge at jeg skulle spille inn, men det har vært sykdom, det har vært hund som har blitt operert, ikke noen store greier altså, men det har, og jeg har vært på jobb, og ja, livet har rett og slett skjedd, som man bruker å si. Så jeg har produsert en del den siste måneden, men i og med at jeg har gode støttespillere på Patreon som betaler hver måned for at jeg skal lage innhold, så blir det jo de som blir prioritert når jeg har litt rande tid. Men nå er jeg her igjen, og det er jeg veldig glad for. Det er liksom noe med podcast på YouTube. Jeg elsker jo å se det selv, og jeg synes det er veldig artig å lage det, og nå har jeg tross alt ganske mye innhold da. Jeg må bare nevne at jeg har fått meg, eller jeg har kjøpt meg, et nytt kamera siden sist, og det er takket være, igjen, mine kjære Patreoner, medlemmene mine på medlemskapssiden på Ina Nitz på Patreon. Så har jeg fått muligheten til å investere i et nytt kamera, så nå håper jeg virkelig at dagene talte for varierende lyd og kvalitet på videoen. Gi meg gjerne tilbakemelding hvis det er noen ting nå, men fingrene krysses for at nå er det greit. Jeg er i hvert fall veldig fornøyd med det kameraet. Yes, jeg har jo hatt... jeg har strikket mye. Jeg har fullført en del noe gammelt. Jeg har begynt på noe nytt. Jeg husker ikke om jeg viser dere disse siste gang. Men hvis jeg gjorde det, så beklager jeg. Men her er i hvert fall et par reste sokker av... sånn her tynt, stort sett håndfarget sokkegarn. Dette er garn som jeg fikk i sånne 10 grams mini-nøster fra en gresk dame, Mary Lisa, som jeg byttet adventskalender med i fjor. Ja, da strikket jeg først en sånn en kaul, en hals, som er laget spesielt med tanke på å bruke opp en sånn her advents-mini-pakke. Og den har jeg vist tidligere, og så ble det jo igjen en del, en del garn igjen. Og da strikket jeg disse. Og de her to er jo på en måte, de er i slekt. De er søstre, men de er ikke helt identiske, men de er jo laget på samme måte. Sånt. Det er jo, i hvert fall ikke for meg, noen tvil om at det er et par da. Og det her er, skal vi se, jeg tror jeg har strikket 10 omganger med hver farge. Og så har jeg bare skiftet nedover hele. Så det har selvfølgelig gått litt mer av...
den här ribben på toppen och hälen och tåa. Så det är socker till mig själv då. Cirka størrelse 39. Strikket med pinne 225. Og det gikk unna som bare rakkeren, for jeg synes det er så utrolig gøy å lage sånne her restegarns sokker. Altså, lage noe fint ut av noe som du ellers ikke kanskje visste hva du skulle gjøre med, sant? Så ble det jo enda mer garn igjen, men denne gangen så var jeg litt usikker på om det kom til å bli nok til et fullt par med sokker. Og nå tenkte, da endret jeg litt strategien, så jeg splittet på en måte hvert nøste i to, og så fordelte jeg det på to på sokkene, så strikket jeg de samtidig med to forskjellige pinner. Da ble det sånn. Ganske fine de også. Så her gikk jeg jo da tom for garn, så det sang etter. Her nede er det sånn tweed, en sånn blå tweed farge her. Og der gikk jeg tom for garn. Så jeg har rett og slett brukt en sånn sjøgrønn, er det man sier. Arvetta fra Filcolana. Så har jeg strikket i ferdig med det. Og her er det ikke noen sånne striper som er like lang og så videre og så videre. Her er bare brukt garnet til det var brukt opp. Og så har jeg byttet farge. Og så har jeg fått noen spørsmål om hva jeg gjør med alle trådendene når jeg strikker sånne her restegarnsokker. Jeg er jo ikke noen sånn superfan av å feste tråder. Jeg kan gjerne feste noen tråder, men å drive og feste 40 tråder på et sokkepar, da skal det være veldig spesielle sokker for at jeg orker det. Så jeg går for lettvintmetoden. På dette sokkeparet så strikket jeg ny og gammel tråd sammen. Altså sånn typ når det er igjen, vet ikke, så mye av tråden. Hvor mye er det da? Litt i underkant av 10 cm. Mellom 5 og 10 cm da, som er en av den tråden du har strikket med. Og du skal begynne med ny farge, så bare legger jeg de to trådene sammen og strikker dobbelt. Jeg skulle tro at det vises veldig tydelig, men du ser det egentlig så vidt. Bare et par steder her kanskje. Det forsvinner liksom litt i mengden. Og så hvis du ser på innsiden da, så avslutter jeg på en måte bare med å la det stå igjen en sånn liten tråd. Noen steder er det enda mindre tråd. Så jeg klipper de ned da. Så her ser du et eksempel på hvor jeg strikker dobbelt, og så er det en tråd i hver ende. Så jeg bare snippet av. Og dette her bryr jeg meg ikke noe om, jeg bare lar det være sånn, rett og slett. Det kan hende at jeg går nok over og så liksom drar litt i de her trådene helt på slutten, bare for at det ikke er noe sånne svære, åpenbare masker som er litt sånn, ikke er så tøyte da. Men jeg synes at det fungerer veldig fint da. Det finnes jo mange andre teknikker for å feste tråder mens du strikker. Men det kan jeg kanskje komme tilbake til, hvis det er interesse for det. Akkurat nå har jeg så mye å vise frem at det... Ja, jeg tror jeg bare må kjøre på. Så ble jeg ferdig med et litt større prosjekt da, i vinterferien. Og det er... Denne... Den er jo laget i et mørkt
tweedgarn. Det er sånn her marineblått. Så ser nesten svart ut på avstand, men det er jo egentlig bare sånn dyp blå. Og så er det dette her tweed. Tweeden da. Så dette her er en genser jeg har strikket til Christian etter garn som han selv har kjøpt. I den hensikt at jeg skulle strikke han en genser. Så den ble ferdig. Dette er Northland Sweater. Det er et petit knit mønster. Og jeg har strikket dette mønster, men jeg har laget høy hals i stedet for en sånn, sånn vanlig type rundhals da. For det var det Christian ville ha. Han ville ha en sånn høy hals som man kan brette opp, og som også lar seg brette ned. Så det er han veldig fornøyd med. Og det er en utrolig fin sånn skulderkonstruksjon som gjør at den sitter kjempefint på ham. Den er, alt er egentlig helt supert. Det eneste som, altså nå er dette en genser som han har brukt en god del da, etter at den ble ferdig i starten av vinterferien. Den nederste ribben, den er, for det første så, den vipper ikke ut, men den kunne sikkert ha vært, jeg kunne felt noen masker før jeg strikket den ribben nederst. Jeg tror jeg felt noen masker, men jeg kunne sikkert ha felt flere. Og så er det også et spørsmål om den er lang nok. Altså, Christian er høy, og han har lang rygg. Og den er lang nok i den forstanden at når han beveger seg vanlig, så går den på en måte nedenfor belte i buksa. Men hvis han bøyer seg, så kryper han litt oppover da. Så vi skal ta... Den er faktisk ikke vasket ennå. Han har bare... Han hoppet rett inn i den og startet bruken. Det er strikket i størrelse large, by the way. Hva jeg skal si? Jo, at det kan hende, i og med at genseren strikket ovenfra ned, så har du jo ikke noe problem med å strikke på lengden. Så jeg skal prøve å vaske den, og hvis den strekker seg noen ting i vask, så er jo på en måte problemet løst. Hvis den ikke gjør det, så kommer jeg til å strikke på noen centimeter til i lengden. Ok. Her er garnet. Det er Rico Design. Det er vel 95 meter på 50 gram. En blanding av ull, polyamide og viskose. Utrolig fint. Så, den er ferdig. Og mens jeg liksom er i det sporet der, så må jeg vise. Jeg har jo, vi kjøpte sånn typ 18 nøster av det garnet da vi var i Italia i høstferien. Fordi vi kunne jo ikke risikere at jeg hadde for lite. Og vi hadde enda ikke funnet en oppskrift som jeg skulle strikke etter. Så det var liksom vanskelig å vite hvor mye garn trenger vi. Så jeg hadde sånn, ikke, fem nøster igjen, tror jeg, da genseren var ferdig. Så da la jeg opp til en matchende genser til Billy. Altså hunden vår. Også med sånn høyhalse. For det er jo litt gøy da. Når far og hund kan matche. Her strikker jeg på en måte bare en sånn... Jeg bruker en gammel genser. Altså Billy har kanskje 4 hjemmestrikket genser nå, tror jeg. Så jeg bruker bare en av de gamle som mal, som jeg vet passer. Og så legger jeg opp sånn cirka. Så tilpasser jeg litt etter liksom kragen da. Måler opp hvor langt ned jeg må strikke før jeg deler av og lager sånn beinhull. Ja, og så er det bare å strikke på litt til.
så må jeg avslutte sånn at han får til å tisse på tur uten å tisse på genseren. Og så fortsetter jeg med litt mer lengde på ryggen. Det har fungert veldig fint. I midlertid da, så ser jeg, altså jeg har prøvd på underveis, men siste gang jeg prøvde på så jeg at denne her blir nok litt for vid. Så jeg skal ta rekke tilbake til disse beinhullene, og så tar jeg inn noen masker før jeg strikker tilbake igjen. Da blir det matchende genser på Billy. Strikker på pinne 4 de her. Så har jeg nok enda mer garn igjen. Og da har jeg tenkt å strikke en sånn her ribbelue. Lurte litt på å prøve en sånn weekender hat av Petit Knit. Så ja, vi får se. Det er i hvert fall planen. Ja, da fortsetter jeg. Neste ting som er ferdig er tram. Damejakkaloppa! Damejakkaloppa er ferdig strikket. Den har vært ferdig en stund, men den manglet oppklipping og strikke opp knappestolper. Det har jeg nå gjort. Så har jeg ikke vasket og blokket ut etter at jeg lagde knappestolper, så den trekker seg veldig opp da. Så det må jeg få gjort. Og så har jeg begynt å feste tråder. Jeg tror de fleste er festet nå. Ja, den her er festet, den er bare ikke klippet. Men jeg må jo gjøre noe med den her sårkanten da. Så det skal jeg få gjort. Jeg tror egentlig, altså jeg har vært litt sånn i stuss om jeg skal kjøpe et sånt fint bånd og sy det på for å dekke over sårkanten. Det har jeg gjort tidligere når jeg har laget tilsvarende jakker, kofter som jeg har klippet opp. Det blir veldig fint da, men så har jeg en tanke om at kanskje jeg bare rett og slett skal brette sånn inn og så sy det fast. Det tror jeg også blir fint. Det eneste er at da blir det blir litt mer sånn klumpete da bak her. Jeg har forresten sydd en søm med maskin. Jeg vet at man egentlig ikke trenger å gjøre det når det er, jeg har brukt ren ull. Men jeg gjorde det likevel. Som en sånn dobbelt ekstra sikkerhet. Men jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd. Den har jo vært på pinnen en stund. Som du jo vet hvis du har fulgt meg her. Så det er jo en riktig så stor milepæl å komme så langt. Og så har jeg ikke strikket inn knappehull, og det er med vilje. Fordi jeg tror ikke jeg kommer til å bruke den knappa igjen. Og hvis jeg på et eller annet tidspunkt kjenner at det kunne jeg ønske at jeg hadde muligheten til, så skal jeg kjøpe sånne hemper som jeg syr fast. Og da trenger jeg uansett ikke knappehull. Så det. Neste gang satser jeg på at jeg har fått gjort ferdig med disse, den sårkanten, vasket og strukket ut den stolpen, og så har jeg den på. Så får dere se. Men ordentlig fin da. Litt sånn lune farger. Yay! Veldig fornøyd. Det var den. Så har jeg et sånt lite prosjekt som jeg har fått ferdig. Jeg tror jeg viste vel disse her forrige gang også, men jeg husker, da var det jo på en måte
ikke helt ferdig, men det er de nå. Så jeg har fått mitt aller, aller første par med pulsvanter, eller håndledsvarmere. Dette er da et gammelt, altså det var en UFO, en sånn sokk, et sokkemønster som jeg aldri klarte å bli ferdig med, en sånn Intarsia-mønster. Veldig fint da, det er sånne ballonger i masse forskjellige farger. Og så var det en jente som sto her nede og holdt ballongene, og så fortsatte sokken ut sånn. Jeg hadde strikket ferdig 1,5 sokk, og ga fullstendig opp, og det var mye feil med den sokken. Den satt ikke godt på foten, hæren var helt feil. Det var liksom, ble sånn her hatprosjekt, som jeg egentlig bare hadde bestemt meg for å rekke opp, og, eller hive. Og så var det en som kom med det briljante forslaget, at hvorfor ikke bare gjøre dem til håndleddsvarvere. Så det takker jeg så mye for da. Fordi det jeg egentlig bare gjorde var å rekke opp da, til der hvor toppen på jenta. Dette her er toppen av sokken. Så den er egentlig sånn. Jeg har festet en god del tråder, men altså her er det helt bonanza på innsiden. Så jeg har vel egentlig bare på en måte festet og klippet de trådene som sto mest ut, kan du si. Så at nå kan jeg ta de av og på uten at det tyter ut tråder. Så får vi se om jeg gidder å gjøre noe med resten. Eller bare la det være. Så det blir liksom sånn, litt sånn ekstra tykkelse, hva skal jeg si, på innsiden. Nesten så de er litt sånn foret med alle disse trådene. Så. Jeg synes ikke det ble så verst, det. Så det her har blitt sånn her kontor, pulsvarmere, håndleddsvarmere. Som kan være veldig fint da, fordi nå begynner man jo å gå med litt sånn tynnere gensere, og plutselig så er det, kommer det sånn iskaldt drag ute, da er det godt å ha noe ekstra varme der da. Så, tips hvis du har noen sokker liggende som du ikke blir ferdig, og som du ikke kan fordra, da er det en mulighet. Da har jeg vel egentlig bare en ferdig ting til å vise. Og det er votter! Dette her er snøbærvotter. Og de har jeg faktisk laget mønster på selv. Jeg synes de ble søte. Det her startet med at jeg i slutten av januar, var det det? Ja, det må det ha vært. Jeg hadde lyst til å lage et par votter til Kristians mor. Hun hadde bursdag, vi skulle besøke henne, og greia var det at jeg for litt over et år siden fikk en god del færøysk ull av henne, en sånn type Sneldan, to tråd, tre tråd, så jeg husker ikke helt det. Men det var veldig, veldig gammelt i hvert fall. Kjøpt for mange, mange år siden, og det var bare helt sånn hvitt, ubehandlet. Så jeg hadde egentlig gått og tenkt på det ganske lenge, at det skulle jeg lage votter av til henne. Så jeg hadde farget opp tre sånne mini-hesper, av det samme garnet, så hadde jeg mest hvitt. Problemet er at nå har jeg ikke de vottene å vise frem, men jeg kan legge inn en liten snutt, så du ser hvordan de ser ut. Så jeg bare tenkte at det var gøy å lage noen votter, hvor du fikk framhevet de her tre fargene som jeg selv hadde farget. Og så på en måte sy det sammen med det hvite, den hvite bakgrunnen. Så jeg gikk for da et sånt bladmønster nederst, som var til et sånn litt sånn grønnaktig garn.
Så er det speilvent. Speilvent da, vet du, så de går hver sin vei på hver sin våt. Og så fant jeg litt sånn artig, jeg synes det lignet på bær, ja da. Mønster som jeg la i midten til rosa, og så hadde jeg noe liksom blåaktig i toppen, og siden det var vinter så tenkte jeg sånn snøkrystallmønster på toppen. Så valgte jeg å strikke med dobbelttråd. Så det har jeg gjort hele veien, og da blir det på en måte sånn perfekte, hvis du tover de lett da. Da blir de så myke og gode. Så det her er på en måte snøbærvotter, for det var det det minnte meg om. Altså snøbær, jeg elsker sånne her snøbærbusker. Ja, de står jo til langt på vinteren med fine bær. Ikke så fine nå lenger, i hvert fall ikke her hvor jeg bor. Så det her er snøbæra, og så er det bladverket, og så er det litt sånn iskrystallsnø. Så disse her, supermyke og deilige, de er med en sånn tommeløkning, så du får en sånn fin kile til tommelen, og ellers er det veldig sånn enkelt mønster. Du strikker aldri med mer enn to farger av gangen. Planen var jo at jeg skulle egentlig gi ut en oppskrift i begynnelsen av mars, og det har jo ikke skjedd enda. Men det kommer, det kommer. Jeg har hatt fine teststrikkere som har teststrikket og kommet med gode tilbakemeldinger på mønster på norsk. Og så har jeg litt utfordringer med engelsk versjon av mønstret, så ja, derfor så har det drøyd litt i tid. Men jeg håper at du også liker vottene. Det er jo ikke akkurat så det er liksom sånn høysesong for å strikke tjukke votter nå. Det er vel mer sånn før jul og januar og februar. Men likevel. De var artige å strikke. Artig å lage mønster. Her er Ina fra fremtiden. Jeg satt og redigerte, og så ser jeg at jeg glemte jo helt å fortelle hva slags garn jeg har brukt i snøbærvottene. Snøbærvottene, sånn som de framkommer i oppskriften, er jo laget av finull. Finull fant jeg ut var samme tykkelse, samme løpelengde. Sånn cirka da, som det her Sneldon garnet som jeg strikket de prototypen ute. Men jeg har brukt dobbelt finull. Og jeg synes jo at altså du kan jo da strengt tatt bruke et tykkere garn, for eksempel fritidsgarn eller vams eller noen av disse her som tilsvarer dobbelt tykkelse finull. Jeg opplever jo at de kanskje blir litt sånn lettere og luftigere når du bruker dobbelt tråd. Og det er jo rett og slett fordi at da blir jo mer luft på en måte i dem da. Men det er ikke noe veien for å bruke tykkere garn. Og så er det jo dette et veldig fint sånn restegarnsprosjekt, i og med at du kan bruke veldig små rester på disse her mønsterne. Jeg tror jeg brukte en sånn tilsammen 7-8 gram, muligens. Jeg tror det holder til en sånn rapport på begge vottene. Altså en sånn mønsterrapport. Du kan også bruke for eksempel rester i bunnfargen. Enten med å strikke bunnfargen i en mørkere farge, og så ta lysere kontraster, for eksempel hvitt da, på mønstrene. Så det er mange muligheter. Eller du kan fargeblokke de, sånn at det blir striper, eller sånne større felt med farger, for eksempel over mønstret. Det er mange muligheter. Så
hadde lyst til å si det, og jeg håper at jeg får slippe det her mønstret. Ja, så skal de selvfølgelig toves da. Jeg har valgt å tove de, tror jeg, 3 ganger, ja, på sånn veldig kort program på 30 grader. Sånn type 15-20 minutter på 30 grader. Bare for å ha mer kontroll på toveprosessen. For de må krympe sånn at de blir sånn skikkelig myke og gode, og at de får en bedre fastform. For når du har tova de, så kan du på en måte strekke og gjøre, altså, tøye stoffet så lenge det er vått, og så tørker de i den formen du ønsker. Men har du tova en gang for mye eller for hardt, så er det vanskelig å reversere det da. Så derfor så liker jeg å gjøre det heller i sånne kortere økter, og heller flere ganger, sånn at jeg får det akkurat den. For det ferdige resultatet som jeg vil ha. Da. Så ja, det var det jeg ville si. Nå tilbake til episoden. Det var det jeg hadde ferdig siden sist. Så har jeg vært egentlig ganske sånn, hva skal jeg si, monogam. Jeg nevnte vel, jeg kan jo vise den først da. Det er jo på en måte det jeg kanskje er mest ivrig på å strikke nå. Sist gang jeg snakket til dere, så nevnte jeg jo at jeg hadde superduper planer om å legge opp til en terracotta. Terracotta sweater av Lene Holme Samsø, Le Knit. Og da skulle jeg bruke mitt lagergarn som jeg da har hatt i veldig mange år. Type sånn 6-7 år. Her er det en sånn brittisk ull. Det er en blanding av Exmoor Blueface. Jeg tror det er en sånn Blueface Leicester, men ikke på en måte. Men det er samme, altså det er en sauerase da. Og så er det alpaka og nylon. 10% nylon bare. Det står at det er en fingering weight, en 4-ply, men jeg opplever at dette er mer sport weight. Så ser du kanskje at det er litt sånn, det er litt sånn fluffete. Og det er hovedfargen i en sånn lys, og det her er håndfarget, så det er jo en viss sjattering i det. Og dette her er kontrasten. Det her også er fra, det er fra samme håndfarger, men det er en litt annen base. Den er enda mer fluffy, og jeg har mistet banderolen, så jeg kan ikke fortelle deg hva det er. Det er en sånn nydelig, vi kaller det sånn bringebær-vinfarge, kanskje. Og så har jeg vært ganske flink da, til å liksom, nå skal jeg fullføre noe før jeg legger opp, ikke sant? Så Kristian sin genser var ferdig. Da la jeg vel opp rett etterpå. Men så ventet jeg i nesten 2 uker. Altså jeg bare la opp og strikket noen få rader. Ventet i et par uker, og det var først i forrige uke da jeg egentlig begynte å bli helt ferdig med loppa. At jeg tenkte, nå kan jeg sette inn støtet. Så det har jeg gjort. Og det har vært litt begrenset strikketid, men jeg har virkelig utnyttet tida, altså 10 minutter her, kvarter der. Bare viktigst det er at det er litt framgang, heller enn at det går fort, på en måte. Og så har jeg innimellom så har jeg fått muligheten til å sitte mer sammenhengende og strikke. Da. Men her er den. Og jeg synes den blir så fin. Du begynner i nakken her oppe, og så strikker du bakpartiet først. Og så strikker du høyre og venstre skulder for seg, altså du tar opp masker, strikker nedover. Og så har jeg nå akkurat kommet til det punktet hvor jeg har begynt å strikke rundt.
Og jeg synes jo at, altså punkt 1, garnet, helt nydelig. Det gir en sånn her, det er det samme følelsen, synes jeg da, i dette garnet, som om jeg hadde holdt en tråd tynn ull. Jeg tror det er tynn Peer Gynt som er opprinnelig anbefalt i mønstret, lagt sammen med en tynn silkemohair. Det her gir litt sånn samme, hva skal jeg si, viben, eller følelsen, som om du har en tynn sokkegarn og en tynn silkemohair. Så det er egentlig helt perfekt. Jeg har måttet gå en del ned i pinnestørrelse, men det gjør jeg jo ofte da, fordi jeg har litt, jeg strikker litt løst, tror jeg. Men det spiller jo ingen rolle, så lenge jeg har strikkefasthet. Og så sto jeg også mellom to størrelser i mønstret. Dette er jo en genser som skal ha en viss sånn positiv is, altså en positiv bevegelsesvidde. Så jeg valgte å gå for den større, altså den største størrelsen, heller enn at den ble, hva skal jeg si, litt for trang, eller den blir ikke for trang, men jeg ønsket å ha det mest mulig lik da. Det som på en måte er anbefalt i oppskriften, men jeg synes den faller så fint når den har litt, du har litt bevegelsesvidde i den. Men den her er kjempegøy å strikke på. Altså, jeg koser meg så masse. Og det er jo noe med at det skjer noe hele tiden. Altså, du har enkelte partier med glattstrikk, og så har du noen sånne strukturmønstre, og så kommer disse her tofarga mønstrene. Og så er det en ny sånn struktur, ny fargemønster, og så er det ny, og så er det litt sånn glattstrikk innimellom. Så det gjør på en måte at det, strikkingen går jo nærmest av seg selv. Jeg synes det her mønstret her er helt nydelig. Det er kjempefint. Det eneste er jo at jeg er jo ikke noe kjempefan av å drive og strikke sånn tofarga mønster på vranga. For det må du jo gjøre på toppen her. Da strikker du frem og tilbake helt til du kan ta de sammen under armen her da. Så, men nå er jeg ferdig med mønsterstrikk på vrangen. Nå skal jeg strikke rundt hele veien, og jeg skal strikke rundt når jeg tar armene, eller ermene. Så det må bli bra. Jeg tror den blir knallfin. Og jeg er veldig glad for å få brukt litt lag i garn. Det er gøy. Jeg var på biltur her en dag. En nydelig søndag, og vi kjørte til Tautra, Frosta. Og det var bare en helt kjempefin dag. Men det kunne jeg ikke ha med, følte jeg sånn mønsterstrikk i bilen, hvor jeg må sitte og følge med på et diagram. Så jeg løp opp på strikkeloftet, her jeg sitter nå, og så rotet rundt i den her lille haugen min med sånne UFO-prosjekter som jeg prøver å få ekspedert ut. Og der dukket jo denne opp da. Dette er en ullsokk som jeg startet med for kanskje 2 år siden. Ut av det her vandre fra Rauma. Så de tok jeg med meg på biltur, eller jeg hadde vel kommet eksakt til der hvor den markøren befinner seg. Det var sånn prosjektet lå, og sånn har det ligget siden jeg begynte på det. Og grunnen til at det har ligget sånn er fordi at jeg synes dette garnet er tungt å strikke med. Jeg får vondt i mellom skulderbladene i nakken, for jeg tror jeg bruker mer krefter da, for å rett og slett strikke. Og hvorfor gidder jeg da å strikke på det? Jo, fordi at dette her
ga Iver, sønnen min, til meg til jul for typ 3 år siden. Han hadde vært på Husfliden og plukket ut dette garnet, og han hadde sikkert ved hjelp av faren sin fortalt at mamma liker å strikke sokker, og da var jo Vandre, tror jeg, det var ganske nytt. Og de hadde sikkert fått tips om at dette er fint garn å strikke sokker av. Og så plukket han bare ut 2 farger, og to, skal jeg si, primærfarger. Veldig skarp rød og veldig skarp blå. Men det synes jeg var, altså, hjertet mitt smelter jo når jeg får sånne her gaver, og da får det bare være at det er tungt å strikke med. Ja, så nå skal jeg få dette paret ferdig, i hvert fall. Jeg strikker på pinne 3,5, og jeg var litt usikker på om jeg hadde nok garn til bare et rødt par eller et blått par, så jeg valgte rett og slett bare å stripe det, altså. Og så har jeg lagt inn, som du ser, blå ribb, rød hæl og blå tå. Dette her er store nok sokker til meg. Og jeg kommer til å strikke den andre som jeg har begynt på helt samme vis. Så de blir helt like. Og så skal jeg høre med Iver om han er interessert i disse sokkene når de er ferdige. Jeg er litt usikker på det. Fordi nå har han kommet i en sånn alder hvor det han har på seg, det betyr veldig mye hvordan han ser ut. Der måtte jeg ha en liten pause for å lade batteri. Så nå kommer jeg ikke helt på hvor jeg var i løypa. Men jeg tror jeg var ferdig med å vise de sokkene. Yes. Disse her skal i hvert fall bli ferdige. Og det må bli et sånt sideprosjekt, fordi jeg får vondt i nakke og mellom skulderbladene av å strikke. Så, ja. Jeg må prøve å liksom begrense litt hvor mye jeg strikker på de, men jeg skal i hvert fall få de ferdige i løpet av mars. Det er planen. Så har jeg ett aktivt strikketøy til. Jeg har hatt en periode hvor jeg var i ganske dårlig form. Og da blir jeg litt sånn lei meg og frustrert, og kan ikke strikke på store kompliserte ting og sånn. Og da må jeg jo selvfølgelig legge opp til noe nytt da. Eller ha et veldig enkelt strikketøy. Det kunne ha vært disse her restegarnsokkene som jeg viste i starten. De var jeg ferdig med. Og da bestemte jeg meg for å gå opp i lagret og hente et nytt nøste med sokkegarn og legge opp til nye sokker. Det her er garnet. Det er Fortissima. Det er et sokkegarn som jeg kjøpte som en sånn her souvenirgarn fra Firenze. Det har jo ingenting med Firenze å gjøre, dette er vel et tysk garn. Men jeg bare likte fargene. Og jeg synes det er litt sånn artig å kjøpe med sånne souvenirer når jeg er på, hvis jeg er på ferie da. For disse sokkene kommer jo alltid til å liksom minne meg om den turen. Dette er et typisk sånn her superwash sokkegarn fingering med polyamid. Som jeg ser noe farge da. Det er farge 2493. Og de ser sånn ut. Jeg har ikke kommet sånn kjempelangt da. Men det er jo sånn type sånn selvstripende garn. Og jeg plukket dette fordi at for meg er dette litt sånn påske-vårfarger. Det gjør meg glad. Så
Så dette er bare et par helt standard vanlige sokker. Jeg lå i sengen da den verste migrenen hadde gitt seg, og bare halvveis lå og strikket. Litt forsiktig. Så da kunne jeg på en måte kose meg med det, samtidig som at formen var litt redusert. Så det er et lite sånn sideprosjekt. Jeg har vel hatt det med meg i veska på litt sånn ulike æren i ettertid, og det fungerer jo fint på den måten. Yes! Da har jeg vært gjennom alt som jeg har strikket på og som jeg er ferdig med. Jeg skal vise litt rann i garn, og så har jeg månedsoppgjøret for februar klart. Jeg var en tur på City Lade. Der var jeg i forbindelse med at Billy skulle til hundefrisør. Han klippet seg, som han gjør sånn typ 3 ganger i året. Og han trenger jo å barberes. Han er en type sånn allergivennlig hund som får veldig, veldig lang pels og mye floker og styr. Så vi var der for 2 uker siden, og da tar det et par timer cirka å få klippet den ordentlig. Og da gikk jeg rundt på senteret. Der kjøpte jeg en ny lampe til stua, det trengte vi. Og så var jo det ganske fort gjort da, og da måtte jeg jo innom Jens Hoff. Jens Hoff på City Lade er ganske stor i forhold til min lokale Jens Hoff-butikk. De har veldig mye fint der, og hadde vel egentlig... Jeg skulle kjøpe meg en ny strikkepinne. Det trengte jeg. Og så kom jeg selvfølgelig over at de hadde mye tilbud da. Det var ikke det at jeg hadde planlagt noe eller trengte noe, men jeg kom jo over litt Untold i Supreme Wool. Det har jeg hørt en del snakk om. Hadde egentlig veldig lyst til å prøve det. Og så synes jeg den der grønnfargen var skikkelig knæsj. De hadde 5 nøster igjen av dette. Så jeg tok resten. Og så hadde jeg en sånn tanke om at hadde ikke vært kult å ha en sånn genser i dette her. Men 5 nøster, det her er en sånn DK-tykkelse. Så 5 nøster er jo alt for lite. Men de hadde denne også på halv pris. Eller 40%, jeg husker ikke. Dette her er Pearly White. Så jeg synes de var ganske fine sammen. Så det ble totalt 9 nøster. Og det er vel, ja, det er jo helt i grenseland da. Nok til en genser, men jeg tror jeg kan få det til å funke. Jeg tenker å strikke en sånn topp. Altså ovenifra ned genser. Og først så tenkte jeg at jeg skulle stripe det. Men så lurer jeg på om jeg kanskje skal bare sånn fargeblokke den. Altså ha kun denne lyse øverst. Så når jeg er tom for lys, så går jeg over til grønn. Rett og slett fordi jeg tror kanskje den grønne er litt skarp i forhold til ansiktsfargen min. Hva tror du? Det har vært veldig kult å ha et grønn øverst da. Men det er liksom sånn, om den egentlig klær meg så innmari. Men uansett da. Så jeg strikker meg tom for en farge, ovenifra ned, og så fortsetter jeg med den andre fargen, og så blir den så lang som den blir. Det er planen. Så der kom det 350 gram inn. 450. Inna 9 nøster med 50 gram. 450. Ja, 450 gram inn. Og så har jeg fortsatt sånn månedsabonnement fra fru Fjellmann. Jeg har handlet alt dette selv, altså. Fru Fjellmann, en svensk håndfarger. Og hun har sånn hemmelig månedsgarn, og det synes jeg er litt artig.
Jeg skal ikke holde på med det sånn i all evighet, altså. Men det er liksom noe med å få et sånt nøste i posten en gang i måneden som du bare gleder deg til, liksom. Det er så koselig. For du er alltid med en litt sånn markør. Og så har hun med litt sånn noen drops eller noen sånne søtsaker. Dette var jo helt nydelig da, synes jeg. Den heter Hymne. Og det er et sokkegarn. Tynt sokkegarn. Så jeg har også bestilt hemmelig månedsgarn for mars. Og etter det så kan det hende at jeg setter det på pause. For jeg har enda ikke strikket noe med det garnet hennes heller. Og nå har jeg vel 4, tror jeg, sånne hemmelige månedsgarn fra henne. Så det er kanskje på tide å bremse det litt. I og med at jeg har fokus i år, som i fjor, å bruke opp vesentlig mye mer fra lageret enn det jeg handler inn. Så jeg prøver jo å planlegge for å, liksom, prosjekter jeg ser for meg jeg skal starte med, at jeg skal ha sin base i garnet jeg allerede har i lageret. For jeg har jo fortsatt mye fint garn i lageret, og jeg synes at det er veldig artig å strikke både restegarnsprosjekter og liksom større prosjekter med garn jeg allerede har. Det er bare at av og til så glemmer jeg meg litt, sånn som det der en 12-garne. Det var ikke akkurat planlagt. Men, det er jeg slår meg ikke selv av den grunnen, altså. Yes, så skal vi over til månedsoppsummering for februar. Da ser den sånn ut. I februar så fikk jeg ferdig 5 prosjekt. Og jeg påbegynte 5 prosjekt, og det er bare 2 av disse her som ble ferdig i februar. Jeg strikket ferdig 1 genser. Det var jo The Northland Sweater av Petite Knit. Jeg strikket ferdig 1 par sokker. Det var de her siste restegarnssokkene. 2 votter strikket jeg ferdig, og det er disse snøbærvottene. Og det paret som da Kristians mor allerede har fått. Og så var det håndleddsvarmere. Yes. Så det var det som ble ferdig, altså 5 prosjekter totalt. Det var jo noe som nesten ble ferdig innen måneds utløp, men som ikke ble medregnet heller. Men det er noe sånn der. Det får komme med i mars. Og så hadde jeg en UFO-status ved årets begynnelse. Så hadde jeg da 21 uferdige prosjekt. Og da var det en god blanding av langtidsprosjekter som har vært uferdige i flere år, og ting som var på pinnene i høst, kan du si da. Som jeg startet på i høst. Men i hvert fall, det var 21 ufor per 1. januar 2024. Jeg klarte å kvittere ut 7 av de til 1. februar. Altså opprekk eller ferdigstillelse. Så da hadde jeg 14 igjen 1. februar. Og jeg har 2 nye fullførte i februar. Men da jeg gikk tilbake i regnskapet, så jeg jo at de her pulsvarmerne, de liksom regnet jeg inn som et opprekksprosjekt i januar. For da hadde jeg jo begynt å rekke de opp, og jeg liksom tenkte, ja, jeg skal bare rekke opp resten. Og så endte jo de opp med å bli pulsvarmer i stedet. Så det vil jo si at det er faktisk bare 1 ekstra fullført UFO i februar. Ja. Da er det jo hvor mye jeg har strikket. Og ut av lageret med alt jeg har strikket er 896 gram i februar.
nesten en kilo. Inn i lagret kom da 550 gram, som da de ni nøstene Supreme Wool, og det her hespe fra Fru Fjellmann. Så da vi fortsatt på minussiden, og det litt deilig. Hør sånn, siden jeg ikke orker hoderegning akkurat nå, så tar vi det på kalkulator. 346 gram ut av lagret, sånn hvis man ser det totalt sett. Så lagret har krympet med 346 gram. Det deilig. Da har jeg vel kommet til veis ende. Det var det jeg hadde tenkt å snakke om. Jeg har en ting til. Jeg ville bare nevne at den neste UFO-en som jeg skal ta tak i nå, og må fullføre i løpet av en uke, det her teppet mitt, som laget av dominoruter. Jeg har vist det mange, mange ganger før, for dette også et prosjekt som har ligget i flere år. 4-5 år, kanskje. Men jeg har storkost meg med å strikke det. Det offisielt ferdig strikket. Jeg husker ikke helt hvor mange. Jeg har liksom typ sånn 12 rader ganger 14, tror jeg det kan være. Det til sønnen min. Det har liksom vært intensjonen hele veien. At dette skulle være til han, og han har på en måte vært med å, godkjent farger. Det vil si at det vel egentlig alle slags farger i dette teppet. Men antagelig minst rosa og lilla. Det var litt sånn innimellom. Bare strikket av rester av type sånn tynt sokkegarn. Og med denne kontrasten i sånn koksgrå, nesten svart sånne sisu. Jeg har brukt denne, og det fargenummer 1088. Så det som gjenstår jo å strikke opp en kant rundt på de to råe kantene som ikke har denne kanten fra før. Hvis du nysgjerrig på hvordan jeg har strikket teppet, så har jeg en sånn veiledningsvideo snutt liggende på YouTube-kanalen min. Den heter Tutorial How to Knit a Mited Square Blanket with a Solid Border Around Each Square. Den nette korte titlen. jeg har på en måte så vidt startet med å strikke kant, og funnet en slags metode som funker ganske greit, men jeg har igjen altså hele veien rundt her, og så opp til hjørnet, og så det videre helt frem til dit. Og ja, grunnen til at jeg må ha den ferdig til slutten av neste uke at da har han bursdag. Og selv om dette har vært et sånn langtidsprosjekt som han har vært klar over at det var i gang, så tror jeg nesten han har glemt det litt, ja. Og så det jo litt ekstra artig å få det ferdig til bursdagen hans. Så det skal jeg få til. Så ja, det det. Og så skal jeg strikke videre på terracotta-svetter. Svetter, faktisk. Terracotta-gønseren. Og når den ferdig, så har jeg jo et par andre ting på ønskelista mi. Og ting jeg har lyst til å begynne å strikke på. Så tusen, tusen takk for at du har sett på. At du her. Og jeg blir superglad hvis du legger igjen en kommentar. Kommenter gjerne på
Hvis du har noe innspill, eller om det er noe du synes var bra. Selvfølgelig gi meg tilbakemelding hvis det er noe som ikke er så bra. Og trykk gjerne tommel opp hvis du liker innholdet, og hvis du vil se mer fra meg, så må du veldig gjerne abonnere hvis du ikke allerede gjør det. Og er du nysgjerrig på mer innhold som kan være vlogger fra dagen min? Jeg strikker jo så å si hver dag, lager av og til litt deilig mat, baker, går tur med hund, masse hundekos og familiehygge, og natur og garn og sånt. Så bli gjerne med i min Patreon, min medlemsportal der. Jeg legger en link i episodebeskrivelsen under her. Så kan du jo sjekke ut det hvis du har lyst. Der er det også en sånn 56 vlogger i måneden, og jeg har ekstra episoder som bare publiseres der, og en del annet som gjerne blir med der. Men det var alt for i dag. Da håper jeg at du har en superfin uke, og at du strikker på ting som du synes er kjekt, og at du tar godt vare på deg selv og de rundt deg. Så snakkes vi snart. Ha det!